hva tenker du egentlig om å undervise på en så stor skole? Det tror jeg kommer til å bli bra. Det er et stort og godt kollegium som skal ta imot de elevene som kommer. Så da tror jeg vi godt skodd. Og har blitt en veldig fin skole som vi har bak oss her med ja, både innholdsmessig, tekniske løsninger i klasserom og utforming og utsmykning har blitt veldig bra. Hvordan blir det nå å endelig komme i gang med den mye omtalte nye skolen? Det blir veldig spennende. Det blir jo veldig krevende, som jeg sa til elever nå, for det veldig mye nytt som jeg tar tak i og forholde seg til. Men det blir veldig spennende, så det kommer til å bli veldig godt. Jeg har sagt det, det er noe jeg har sagt før, men i år gjelder det kanskje mer enn det noen gang har funnet. At nå har vi en flott ny skole som heter Lyngdal ungdomsskole. Dette bygget heter Lyngdal ungdomsskole. Men Lyngdal ungdomsskole er egentlig vi som her. Det folkene som inne i Lyngdal ungdomsskole som gjør Lyngdal ungdomsskole og som bestemmer hva som den skolen skal være.